Velkommen til Maniitsoq. Maniitsoq by ligger midt på Grønlands vestkyst. Det står 3000 innbyggere. Det ligger litt syd for Polarsirkelen. Og er den nordligste byen som, i Grønland som har åpent farvann hele året. Det vil si at det ikke fryser til med is. Men de siste vinteren har det vært kaldt, så da har også isen havnet her i Maniitsoq blir tilfrosset. Den eneste måten å komme til Maniitsoq på, det er med helikopter eller med kystskip, sånn som vi ser det her. Og foruten beboelsesblokker og småhus, så består Maniitsoq by av alt det som en liten by på 3000 mennesker behøver. Den består av to skoler, den lille og den store skolen, som vi ser den her. De tilsammen rommer 500 mennesker, cirka barn. Vi har en idrettssal, hvor det er sportslige aktiviteter hele dagen. Vi har en luthersk folkekirke. Vi har et sykehus, det røde som vi ser her. Det er et moderne sykehus med alle de ting man trenger. Vi har to butikker, Bruksen og K9, hvor man kan kjøpe det man trenger av kolonialvarer, manufakturvarer, isenkram og møbler. Vi har Grønlands største fiskeindustrifabrikk. Fiskeindustrien er den største industri i Grønland og også i Maniitsoq, og hele Maniitsoq by er bygd opp omkring fiskeindustrien. Dessverre har det vært dårlig med fiskeri, både når det gjelder torsk og reker de siste årene, og det merker også byen. Og her er rådhuset, og her er gutta som da merker det best at det går dårlig med økonomien. Det gjør også disse gutta som er fangstmenn, jegere og fiskere. Og her på brettet så selger de dagens fangst og snakker sammen og utveksler erfaringer og historier. Fangsten den blir fanget i fiskebåter, i trålere og i små joller, sånn som her. Fangsten består av forskjellige typer fisk. Men den består også av sel, som er en av de viktigste ingredienser i en grønlenders matvaner. Selen blir brukt i nesten alle husstander, og man benytter hele selen. Ingenting går til spille. Man bruker kjøttet og spekket og skinnet. En annen ting som også er en viktig del av grønlenders matvaner, det er fugl. Og fugl kan man skyte, både fisk, og sel og fugl kan man skyte når som helst, og fange når som helst, bortsett fra i fredningstiden. Fra tid til annen hender det også at det kommer noen isbjørner til Maniitsoq. Det er ikke rett ofte, men nå som vi har hatt så kalde vintre, så har det kommet noen. Og i år har det vært 3 isbjørner her. Og denne her ble skutt nesten midt i Maniitsoq. Litt utenfor på isen ble den skutt, men den har vært og traska rundt i gaten. På det flagget så skal det stå Mekanot, det betyr for barn, men det kan ikke dere se. Det betyr altså at nå er det barnemøte, så la oss gå inn og se hvordan det ser ut og hvordan det er på et barnemøte i Maniitsoq. Okay.
På barnemøtene så spiller vi forskjellige spill, vi leker sammen, vi snakker sammen, og til sist så holder vi en bibelhistorie og synger sanger, som sanger som vi også synger på barnemøter i Norge. Vi er veldig glad for å ha Naja, som dere så snakket her i sted, med oss på barnemøtene og til å holde historier og til å ta hånd om barna, fordi språket er jo stadigvæk et problem for oss. Det er litt begrenset hvor mye vi kan kommunisere og fortelle på det grønlandske språk. Det kommer mellom 150 og 200 barn til barnemøtene i misjonshuset hvert år. Det vil si minst en tredjedel av byens barn, de kommer på barnemøte i misjonshuset. Og på hvert barnemøte så er det cirka mellom 20 og 30 barn. Vi har merket et veldig godt oppsving etter at Naja begynte med barnemøtene. Det dere ser her, det er våre junior. Vi har begynt med en spesiell ting på junioren som vi kaller for drama. Og det betyr at barna de gjør sånn som her, de laver bevegelser og sånn til sanger. Det er både grønlandske og engelske sanger vi bruker i dramaen. Og barna er utrolig glad for det her. Og det bygger litt på samme prinsippet som King's Kids, hvis dere kjenner til det. Som er ungdom i oppdrag heter det på norsk, sin. Egentlig de som begynte med det blant barn. Så her har vi et friluftsmøte utenfor ved brettet, midt i Manitsoq sentrum, hvor barna da viser frem hva de har lært. Og vi har lavet spesielle t-skjorter til det, hvor det står Jesusip, asavatit, og det betyr Jesus elsker deg. Og barna er frimodige og våger å stå for det de tror på, det de lærer på misjonshuset. Junior har vi hver tirsdag ettermiddag klokka 5, og vi har en cirka 50 juniorer innskrevet nå dette året her. Og det kommer en 20-30 juniorer hver tirsdag. Og det beste de vet er å synge lovsanger og være med i tilbedelse. Og alle har fått sin eget Nytestamente som de har med seg hjem og leser i. Men dessverre så finnes Nytestamentet på grønlandsk kun på en gammel rettskrivningsmåte som er litt vanskelig for de barna her å lese, men de knokler seg gjennom og forsøker å lære så mye som mulig. Det her er ikke menighetens framtid, men det her er menighetens nåtid i Manitsoq. De kommer også nemlig til søndagskveldsmøtene, og noen vil også til og med komme til bibeltimer. Der har vi satt et aldersgrense så vi ikke får alle ungene på bibeltimene, for de kan noen ganger ha litt vanskelig for å sitte rolig.